Ja, takk, president. Det var fristende å følge opp forrige spørsmål med noen personlige erfaringer på hvordan sånne saker håndteres, men jeg skal holde meg til dagsorden. Spørsmålet var altså til kunnskapsministeren. Å skaffe nok kvalifiserte lærere til undervisning i skolen er en av de største utfordringene kunnskapsministeren har. Det er fortsatt stor underdekning, og mange som begynner på utdanningen faller fra. Søkertallene viser at studentene velger mastertilbudet og utdanning for å undervise de eldste elevene, altså ikke etter de prioriteringer regjeringen har lagt opp til. Hvordan vil statsråden nå sikre at elevene i norsk skole får kvalifiserte lærere, den viktigste ressursen for mestring og gode resultater? Kunnskapsministeren er enig i at det er trekk ved søketallet til lærerutdanningen for de minste barna som er egnet til bekymring. For grunnskolelærerutdanningen for trinn 1-7 så har søkningen siden oppstarten i 2009 vært i underkant av 2500 førstevalgsøkere årlig. Fra 2008 til 2012 så økte imidlertid antallet kvalifiserte førstevalgsøkere til lærerutdanningene samlet sett med 57%. Økningen til høyere utdanning totalt var bare 34%. Søkningen til femårig integrert lektorutdanning økte mest av landets lærerutdanninger. Fra 2012 til 2013 så økte den med ca. 15%. Det er et tydelig tegn på at holdningene til læreryrket har endret seg positivt i den perioden GNIST-kampanjen har pågått. Regjeringen har økt antallet studieplasser i lærerutdanningen med om lag 6100, og de trappes opp til 6700 i 2017. Frafall i allmennlærerkullet 2008 ligger under gjennomsnittet for bachelorutdanninger i Norge. I følgegruppens spørreundersøkelse blant GLU-studenter som slutter på utdanninga, så oppgir bare 21% forhold ved utdanninga som årsak til frafallet. Det er det frafallet kunnskapsministeren særlig vil ta tak i. Samtidig så er det positive trekk. SSBs framskriving om lærerbehovet fra 2012 er langt mer optimistisk enn det forrige fra 2008. Underskuddet i 2020 anslås nå å være ca. 4200 lærerårsverk i skolen, hele 60% lavere enn for 4 år siden. Regjeringen jobber på mange fronter for å redusere tallet ytterligere. Alt i alt så var det også et positivt bytteforhold på 900 personer mellom skolen og andre sektorer fra 2009 til 2010. Det var også flere personer som kom fra andre yrkesgrupper og til læreryrket enn det som forlot et yrkesliv i skolen. I tillegg viser en ny SSB-rapport at stadig flere 61-åringer og 62-åringer som arbeider i skolen velger å bli værende lenger der. Samlet så peker det i riktig retning. For at denne trenden skal fortsette, så trenger vi at Storting, fylkeskommuner og kommuner, sammen med nasjonale utdanningsmyndigheter, tar ansvar for å snakke skolen opp. Skoleeiere må sørge for at skolen blir enda mer attraktiv arbeidsplass. Mer samarbeid med rekruttering mellom lærerutdanninger og arbeidsliv er også nødvendig. Kunnskapsministeren vil fortsette samarbeidet om rekruttering med GNIST-partnerne og vil følge grunnskolelærerutdanningene tett fremover. President, jeg takker for svaret, og det er alltid vanskelig med oppfølgingsspørsmål når det ikke er den sittende statsråd som er til stede, men nå har jo også miljøvernministeren en god peiling på kunnskap og håndtere det. Det er altså sånn at dette var en stor øvelse i å sammenligne med de rette tallene for å få til gode økninger. Realiteten er at det mangler, altså det er 9000 ukvalifiserte lærere i skolen i dag. Regjeringen har satt inn 600 ekstra stillinger som det ikke er kvalifiserte lærere til. De vil ha større lærertetthet, og 7 av 10 lærere sier selv at de trenger etter- og videreutdanning for å gjøre en god jobb i skolen. Og tallet på hva vi har behov for, det går opp og det går ned, men det er et stort behov. Jeg kan ikke se med det store forfallet vi har, og faktisk en real nedgang i søknader til lærerutdanningen, grunnskolelærerutdanningen i fjor, at regjeringen har greid å løse problemet. Tilleggssvaret statsråd Solhjell. Ja, president, en av de mange tall forholder seg til her, det kan være vanskelig sikkerhet, men hovedbildet som blir tegnet er at når du ser utviklingen over noe tid, noen år, som en tryggere sammenligning, så er det for det første en kraftig økning i søkningene til lærerutdanningene, ikke minst den nye grunnskolelærerutdanningen, og langt over den generelle veksten i søkning. For det andre så er det altså nå et positivt bytteforhold i det siste året som jeg her refererte tall fra, mellom skolen og samfunnet utenfor. Det er altså ikke lenger sånn at en
flukt fra skolen ut, men tilbake igjen, tilbakevending. For det tredje så det altså flere som velger å stå i yrket noe lenger, og oppsummert så at fasiten at den voldsomme mangelen man så for seg for noen år siden, den nå kraftig redusert på de siste tallene. Så det ingen tvil om at regjeringens politikk har hatt effekt, men det selvsagt betenkelig at vi har hatt en nedgang siste år, og det derfor regjeringen vil ha fullt trykk på det med det videre for å sørge for at tillegg, positiv utvikling. Spørsmål, Harberg. Ja, president, fremskrivningen og behovene har endret seg. Om det regjeringen som kan ta æren for at SSB har endret den, det synes jeg vel kanskje litt tvilsomt. Men jeg vil gjerne tilbake til det med å få flere til å være lærere. Høyre og flere av opposisjonspartiene har flere ganger foreslått å innføre bedre karriereveier i skolen for å øke rekrutteringen, for å beholde lærere og for å få flere tilbake. Og i spørretimen forrige onsdag så sa kunnskapsministeren det helt misforstått hvis man tror at man bare kan utdanne seg ut av det lærerrekrutteringsbehovet vi kommer til å ha fram til 2020. Vi må også sørge for at mange av de lærerne som i dag i andre yrker kommer tilbake til skolen. Hvilke konkrete tiltak har SV nå etter nesten altså 8 år i kunnskapsdepartementet gjort for å få lærerne tilbake til skolen litt mer enn de som nå velger det fordi det en trygg og god jobb i en vanskelig arbeidssituasjon? Statsråd Solhjell. Ja, president, det jo ikke sånn at det fordi at jeg har funnet altså det en ny person som regner på det SSB at anslaget endrer seg. Det fordi det kommer nå flere som søker utdanninger, og flere går tilbake igjen. Situasjonen har endret seg, og det skyldes jo politikk. Men jeg vil legge til også at mange ting som har skjedd det siste, oppgangen i resultaten i Gnist-kampanjen, har gitt et langt mange positivt bilde av skolen, og jeg tror det gjør framstår derfor mer attraktivt også. Det synes jeg fra helt ærlig at Høyre også skulle glede seg over. Så har vi innført tiltak som lektor 2-ordning, mentorordning, mer større mulighet for etter- og videreutdanning i skolen, som jeg tror også bidrar til å trekke flere tilbake igjen. Men jeg enig i representanten at det vil helt sikkert i årene som kommer også være viktig å se på hvordan vi kan ytterligere gjøre skolen til en mer spennende arbeidsplass for andre som har kompetanse å bringe inn, men som i dag andre steder enn inn i skolen.